Like i nærleiken Sundvolden hotell. Staden der alle, ungdommer og pårørende, er sammen i den tyngste tida. Både statsministeren og AUF-lederen mister mange de kjente. Det er tungt å være statsleder i en slik skjebnetime. Det blir ekstra tungt når det handler om mennesker jeg kjenner. Og jeg kjenner flere av de som har mistet livet. Jeg kjenner foreldrene til flere av de som har mistet livet. Og det har skjedd på et sted hvor jeg har tilbrakt min ungdom, hvor jeg ble politisk aktiv, politisk skolert. Og jeg sa tidligere i dag at Utøya, det er min ungdoms paradis, og i går så ble det et helvete. Det tek tid å ta gatene tilbake. Som om alle først ville sørge heime blant de en er mest glad i. Men så kom vi ut, en etter en. En kjensle av at alle, uansett makt og posisjon, har noe grunnleggende felles. Vi er et folk i sorg. Vi er så få her i landet. Hver fallen en bror og en venn, skrev Nordahl Grieg. Den 22. juli 2011 vil gå over historien som vår lange fredag. Et helt folk mistet søstre og brødre, familiemedlemmer og venner i den ufattelige udåden i Oslo regjeringskvartal og massakren på AUFs sommerleir på Utøya. Vi er et folk i sorg. Mange av oss kjente noen som er borte. Enda flere vet om noen. Jeg kjente flere. En av dem var Monica. I over 20 år jobbet hun på Utøya. For mange av oss var hun Utøya. Nå er hun død, skutt og drept, mens hun skapte trygghet og glede for ungdom fra hele landet. En annen som er borte, er Tore Eikeland. Leder av AUF i Hordaland og en av våre mest talentfulle ungdomspolitikere. Jeg husker han fikk hele landsmøtet i Arbeiderpartiet til å juble da han holdt et engasjert innlegg mot EUs postdirektiv og vant. Nå er han død. Borte for alltid. Det er ikke til å begripe.
Ingen har sagt det finere enn AUF-jenta som ble intervjuet av CNN. Om en mann kan vise så mye hat, tenk hvor mye kjærlighet vi alle kan vise sammen. Det som startet med en blomst, enda med et hav. Og når sorgen er så stor at ordene ikke strekker til, kan stillheten best uttrykke det som rører seg i en nasjon. For å minnes ofrene fra regjeringsbygget og Utøya, erklærer jeg 1 minutts nasjonal stillhet. Tusen takk. Et land står på prøve. Ikke bare på grunn av sorgen, men også fordi Norge er en rettsstat. I nærleiken ligger Oslo tinghus, nå i sentrum for verdens kameralinser. Aldri har tryggingstiltakene vært mer omfattende rundt et fengslingsmøte. Dette er også første gang samfunnet får et glimt av Breivik, uten at han selv har full regi. Retten har nå besluttet at det blir lukking av dørene fra rettsmøtets begynnelse. Hva er begrunnelsen for det? Dommeren begrunner kjennelsen med at det er sikkerhetshensyn og hensyn til etterforskningen. Gradvis, gjennom nye forklaringer, blir det tydeligere hva motivet hans er. Etter det retten forstår, mener siktede at han måtte gjennomføre handlingen for å, sitat, å redde Norge og Vest-Europa fra blant annet kulturmarxisme og muslimsk overtagelse. Sitat slutt. Målet med attentatet var å gi et kraftig signal til folket. Siktede ønsker å påføre Arbeiderpartiet størst mulig tap, slik at dette for fremtiden ville strupe nye rekruttering. Siktede forklarte at Arbeiderpartiet har sveket landet og folket, og prisen for forræderi fikk de betale for i går. Motivet hans er veldig feigt. Å ta unger, barn og ungdom på en øy, helt alene, forsvarsløse, som om det er dyr han jakter på. Det er så feigt. Han er ikke noen helt, han er ikke en kriger. Han er en mann i et kostyme. For han er ikke noe mer enn det. Han er feig. Selv forsvareren virker å ha problem med å ta inn over seg det han hører fra sin klient. How do you describe his manner? I can't describe him because he's not like any one of us. Has he done anything in prison
that would make you believe that he's insane at all? This whole case is indicated he's insane. Has he shown any remorse or any regret for what he did? He said it was necessary to start a war here in Europe and throughout the Western world. So he's sorry that it was necessary, but it was necessary, he says. Det at han helt tatt kom til Utøya, der nesten 700 ungdommer som helt forsvarsløse på liksom nesten alle måter, sant? Det så feikt. Det er det. Jeg har ikke noe annet ord for det engang.